Velkommen i hagen. Dette er da gamlehagen på Store Milde. Det er en gammel hage. Man vet ikke hvor gammel, men høyst sannsynlig så går den tilbake før reformasjonen, altså før 1530. Jordbruk er det påvist her fra 200 år BC, før vår tidsregning. Og en av de artene som dominerer på denne tiden, som snart kan blomstre, det er martagonlilje, Lilium martagon, som kom til Bergen på slutten av 1500-tallet. Det har vi skriftlige kilder for. Henrik Høyer, som korresponderte med professor Clusius i Leiden, botanisk hage i Leiden, forteller i brev til professoren at han har fått til, og den er dyrket, og den han har fått til stjålet fra sin hage omkring 1600. Vi tror kanskje, dette er bare en spekulasjon, at dette er rester av de plantene som kom fra Clusius omkring år 1600. Og nå er de naturalisert. Det er stor variasjon i denne populasjonen som er her, og den finnes, denne arten, også på stend og er funnet inn i byen ved Domkirken i Bergen. Og den har noen få lokaliteter på Vestlandet særlig, og langs kysten nede på sør, her i Norge. I denne hagen så har man funnet et par roser. Den ene av de finnes her, hvor det hvert år slås, og den overlever likevel. Den har masse skudd, utløperskudd, og her kommer den opp. Dette er skudd av jomfrurose, som har antagelig overlevd her i hundrevis av år. Hvor lenge vet vi ikke, men den har vært kjent på dette stedet siden ca. 1930. Og tidligere professor i botanikk ved den gang Botanisk hage ved museet i Bergen, Rolf Nordhagen, han ble helt gikk bananas om denne, og mente at dette måtte være munkenes rose, som munkene kom til Bergen og hadde i denne hagen, som er gammelt klostergods. Denne hørte til Dominikanerklosteret ved Bergenhus, som var i aktivitet på 1200-1300-tallet. Og de eide denne hagen her. Den hørte til eiendommene som dominikanerne kontrollerte. Og man har tenkt at avlsgården lå her. Det var her de hadde produksjonen av jordbruksvarer. De hadde fisk i Mildevannet, og de hadde fiskedammer og fiskekummer hvor de kunne hente det de skulle ha, nemlig karpe, til annen hverdags rituell middag. Og det er veldig vanskelig å bevise at det faktisk er sånn det henger sammen, men det er i hvert fall et faktum at den finnes her, og den er også funnet andre steder hvor man synes det er en sammenheng til gamle klostre, for eksempel i Trondheim eller Trøndelagen. Så ja, problemet er at den rosa har også vært brukt i parker i engelsk stil. Og det var på 1800-tallet at de ble mote, og da kan den henge sammen med det også. Da jeg kom hit til Milde for 30 år siden, så ble jeg ganske snart vist denne hagen av professor Fegri, som var veldig opptatt av denne hagen. Og han fortalte om liljene, om trærne, om buksbommen og så videre og så videre, og om den rosen som vi så på her nede. Men han hadde ikke sett denne. Men så sto han jo der når vi var her, og jeg så han, oi, den var, hva er det for noe? Ja, det er en rose. Så begynte jeg å se nøyere på det. Jeg tenkte, dette må jo være Hurdalsrose, tenkte jeg, for den kjente jeg fra Østlandet. Men det stemmer ikke, den er annerledes. Den har altså kraftige torner. Den har blad som er annerledes. De er bare hårete, ikke med kjertler, og de er enkelt tannete. Men de blomstrer på samme tid, disse to. Og det ligner hverandre i farge og blomst. Når jeg ser nøye på det, så er de forskjellige. Og dette er da den planten vi tok stiklinger av. Rett og slett bare stammestiklinger og satt i potter, og så er det planta de i rosariet i den historiske bakken. Så sammen med den andre som står rett bakom her.
Og det har vært en spennende jakt. Og den gir også muligheten for forskning, for det å identifisere disse gamle rosene, det krever mer enn bare å se på og sammenligne. Man må også ha noe støtte i for eksempel fingerprinting eller annen genetisk teknikk. Og det viser seg at det gir resultater. Da kan man også se hvor de hører hjemme sånn fylogenetisk i forhold til avstamning og forhold til andre grupper av roser. Sånn at man kan få noe system i galskapen. Vi følte at det var galskap før vi kom i gang da, og skjønte noe som helst av dette. Dette er et felt som ingen har studert noe særlig i Norge i hvert fall. Gamle hageroser. Så der var vi veldig alene til å begynne med. Og gjorde noen oppdagelser som er veldig spennende. Men den er jo ganske fin. Selv om det eksemplaret her er jo egentlig ikke så fint lenger. Men det er én ting med roser og én ting med hageplanter. De kan deles. Og evig eies kun det delte. Sharing is keeping, in English. Det kan man gjøre med disse. Det kan man ikke gjøre med gamle romerske mynter og sånt, da blir det bare tull.